Takk, Rupert. Det godt du ikke sånn Star Wars-fan, for Darth Vader den jeg pleier å ville bli introdusert. Uansett, fantastisk å stå her. Nydelig sal. Og til dere som ble kanskje litt skremt, jeg håper det er ok at jeg tar dette på norsk. Dere får ta tak i meg eller i pausen, så kan jeg stille spørsmål hvis det noe som uklart. Men til dere som ble litt urolige av å se Jannes presentasjon, så løsningen her. Offline BIM. Der det ikke noe AI inne ennå I hvert fall. Jeg arkitekt I Nordic, som et av de største arkitektfirmaene I Norge. 400 medarbeidere, men også da kontorer I Danmark og Queensland. Og vi jobber stort sett I alle skalaer av det som ligger innenfor arkitektfaget. Vi har også en veldig aktiv designteknologi BIM-avdeling som vi har hatt med I alle prosjekter siden 2009. Og jeg startet selv I 2011 som BIM-koordinator for Oslo Lufthavn. Den utvidelsen som var da som ble ferdig I 2017. Så jeg skal bare gå gjennom litt bakgrunn for prosjektet, som da nytt regjeringskvartal I Oslo. Det jo en tragisk bakhistorie til det prosjektet, ved at bomben som gikk av 22. juli 2011 ødela det eksisterende regjeringskvartalet. Noen bygninger ble stående, en del måtte rives. Og totalt så det da 9 bygninger som på 125 000 kvadratmeter som skal bidra nå til et godt bymiljø, for det et slags byreparasjonsprosjekt, like mye som det et gjenoppbyggingsprosjekt for regjeringskvartalet. Byggeperioden ganske lang. Vi startet allerede I 2018. Vi godt I gang. Byggetrinn 1 ferdig, skal flyttes inn I 2026, så etter nyttår. Men det 3 byggetrinn totalt, hvorav byggetrinn 2 gitt bevilgninger til. Byggetrinn 3 vet vi ikke ennå når kommer. Men store summer, 21 900 millioner norske kroner for byggetrinn 1. Byggetrinn 2 vet vi ikke ennå, men det blir jo selvsagt billigere etter hvert, for det aller største byggetrinnet det første, som består av denne høyblokken, som den eksisterende bygningen fra 1958, og så det en annen bygning her, som heter G-blokken, som det første bygget I regjeringskvartalet, som da ble bygget I 1905 etter unionsoppløsningen. Så kommer da A-blokken, som kan du si, den tredje symbolbygningen I regjeringskvartalet, som representerer vår tid. Og så det en kontorbygning bak her, som heter D-blokken, som byggetrinn 1. Byggetrinn 2 består av C-blokken og G-blokken. Og så det verdt å nevne, jeg har ikke vist det av naturlige årsaker. Altså det jo celler under alle disse byggene som binder det hele sammen, teknisk og med kommunikasjon og så videre. Og også da byrom. Her foran har vi mange nye parker, eller en plass. Det kommer en park her. Og så blir det supplert med de 2 siste bygningene, som også rene kontorfunksjoner for departementene, som da I byggetrinn 3. Og byggetrinn 3 vet vi ikke ennå når det kommer. Så forhåpentligvis vi ferdige I 2030, men who knows? Det opp til politikerne å bestemme bevilgninger over budsjett og så videre. Men så her skal det se ut når det ferdig. Da får vi den nye regjeringsparken som binder den østlige delen av Oslo sentrum sammen med den vestlige. Og så får vi kan du si, ikke-kommersielt bymiljø, som da denne veldig urbane gaten her, og en mer prominent plass foran høyblokken og den nye A-blokken, og den eksisterende G-blokken. Her vil da statsministerens kontor flytte inn, så begge disse bygningene vil ha representative funksjoner. Men nok om det. Altså, vi skal jo snakke litt om BIM, og det hele startet med Statsbygg, som da byggherre for prosjektet, som den statlige byggherren for alle offentlige statlige prosjekter I Norge. Og de har en digital strategi som sier at vi skal bruke BIM til alle planleggings- og prosjekteringsoppgaver. Alle aktører skal sammenlegge digitalt, og vi skal ha ingen fysiske tegninger på byggeplass. Altså BIM skal benyttes I så stor grad som mulig til bygging,
Og når vi ferdig, så ønsker man å ha det som jo alle byggeieres våte drøm om dagen, det digital tvilling. Det ikke sånn sett noen krav til hva en digital tvilling skal være. Det noe vi skal finne ut også nå i dette prosjektet. For det startet jo i 2017 med en arkitektkonkurranse, hvor da den digitale strategien også lå klar. Men det i et offline-miljø. Det ingen hyllevare som fungerer på det settet som sikrer denne samhandlingen. Så alt måtte utvikles for prosjektet for å fungere på et optimalt sett. Og i tillegg så har vi jo da, selv naturlig nok, i og med at det offentlige departementer, statlige funksjoner med høyt sikkerhetsfokus som skal bygges, så sikkerhet og informasjon og datakvalitet helt avgjørende i prosjektet. Og digitale arbeidsflyter den absolutt beste måten å kontrollere informasjon på. Det gjort forsøk på graderte, eller altså kravstilte byggeprosjekter med fysiske tegninger, og det et stort problem. Og så det noen som mister en tegning, som da skal låses inn etter dagen omme, så da må man stenge ned byggeplassen. Ingen får forlate den før den tegningen funnet, som igjen skaper masse ekstra tid og forsinkelser. Så ha det digitalt på pads sikrer at man kan wipe disse automatisk. Når klokken for eksempel 7, så blir de nullstilt, og man kan tanke de opp igjen for neste dag, men det ingen som kan stjele med seg en pad hjem og sitte og bla i sikkerhetsgraderte dokumenter. Og så det også et annet prinsipp, og det jo dette at informasjonen skal kun deles med de som arbeider i prosjekter på et need-to-know-basis. Og det vil si at du får kun se den informasjonen som relevant for deg, og det arbeidet du skal gjøre. Du får ikke se nødvendigvis det som foregår på den andre siden av veggen, hvis du ikke har behov for det. Og det også da ført videre i måten prosjektet delt opp i autonome delprosjekter. Kommer litt tilbake til det. Men det jo da en utfordring i prosjektet. Det at vi har informasjonssiloer, hvor man ikke skal se det som foregår i den andre siloen. I vårt tidligere arbeid på Oslo Lufthavn så visste vi også dette at selv om det der ikke var like strenge sikkerhetskrav, så dette noe å holde informasjon konsistent over flere modeller, og da spesielt kanskje Revit-modeller, som har naturlige utfordringer med informasjon. Det ikke det Revit opprinnelig tegnet eller laget for. Det primært laget for å effektivisere tegningsproduksjonen og ikke håndtere store mengder informasjon. Men det vi så da, at det oppstår noen modelldialekter ved at ett team sitter og jobber i en del av prosjektet, en annen team sitter med en annen del, ulike kontrakter, ulike entreprenører, men i prinsippet så skal de jobbe på det samme, kan si, datasettet. Det gjelder alt fra veggtyper, dørtyper, spesifikasjoner på teknisk anlegg og så videre. Man starter ut med et felles utgangspunkt, men i løpet av prosjekteringstiden så oppstår det dialekter. Så det betyr at noen snakker da et litt annet språk enn andre når man skal sette dette sammen igjen, og du skal ende opp med en digital tvilling. Og så har vi jo dette problemet med sikkerhet. Altså, når vi skal dele informasjon, så må vi være 100% trygge på at den informasjonen vi legger inn, den blir referert inn overalt der det behov for å se den. Så vi kan ikke ha copy-paste eller manuelle prosesser for å flytte informasjonen mellom disse ulike siloene. Så bare kort om organiseringen av prosjektet. Team Urbis et joint venture som består av disse selskapene, som dekker da alle kan si, ingeniører og arkitekter i prosjektet. Og så hvert prosjekt delt opp, altså hovedprosjektet jo hele regjeringskvartalet, men det da en entreprise for kjeller, en for A-blokken, en for høyblokken, D-blokken og så videre, som da har ulike entreprenører, men også da separate team. Og ingen av disse teamene skal egentlig kunne snakke med hverandre hvis de ikke har behov for det. Og hvis du ikke vet hva du skal spørre om, så det også litt vanskelig å få informasjonen til å flyte her. Så her har vi da et overordnet prosjekt hvor vi har noen hoder på toppen som skal sørge for at det skjer. Det da meg og Øystein Graffer i Statsbygg
som har støtte av et sett med BIM-fagansvarlige, som da dekker support for hele teamet innenfor alle fag. Og også, som vi veldig godt fornøyd med, altså vi har fått med det som vi kaller for premissfag, altså brann, akustikk og sikkerhet. De har også sine egne modeller i prosjektet, og det har vært en suksessfaktor av dimensjoner. Virkelig et forbilde for alle prosjekter for å få informasjonen til å flyte godt. Og så det to nøkkelroller som jeg ikke har hatt med tidligere, men altså vi har hatt to utviklere av programvare som har støttet prosjekteringsgruppen. Altså de har utviklet bespoke løsninger for å få informasjonen til å flyte mellom alle aktørene. I tillegg så har vi også hatt et upåklagelig samarbeid med IT-avdelingen i Statsbygg, som også har vært en suksessfaktor og vært umulig å få dette til å fungere uten alle de skriptene som de har etablert for oss for å kopiere informasjon rundt mellom delprosjektene. For hvert delprosjekt også organisert med sin BIM-koordinator, sitt team med disiplinansvarlige, og også en BIM-koordinator for utførelse, altså for entreprenør, som igjen har støtte fra Statsbyggs BIM-koordinator og meg som sørger for helheten. I tillegg så det disse BIM-fagansvarlige som støtter prosjekteringsteamet. Så har vi altså Reality Capture som også støtter utførelsesteamet i forhold til å kartlegge og dokumentere det som bygges. Og så har vi hele tiden hatt en BIM-utvikler og support for å sørge for add-ins til Revit, til bespoke løsninger som effektiviserer prosessen vår. Men alt dette vil ikke fungere hvis vi ikke gjorde et godt forarbeid. Så av det jeg ønsker å trekke frem da, så har vi i Norge det som heter modellmodenhetsindeks, MMI, som en veileder, altså det ikke en riktig standard, men det en måte å beskrive modningsgraden i objekter i byggverksmodeller gjennom bruk av omforente tallkoder. Så det en alternativ til LOD-standarden. Men det som forskjellen med MMI, det at den implisitt ikke har noen krav til noe annet enn kvalitetssikring, og at det skal tas en beslutning for hvert av disse hovednivåene. Så skal byggherre ta en beslutning om at løsningene som foreligger, de underlaget for det som skal videre utvikles i neste fase. Og da skal det være en prosess med etablering av løsninger, tverrfaglig koordinering av løsningene, og så eventuelt et underlag som går videre til prising eller til beslutning for byggherrer. Men for å få dette til å fungere, også for å gi en trygghet for hva det vi skal levere, så har vi også laget en grundig spesifikasjon for alle bygningsdeler med detaljeringsnivå for programhandling, systemhandling, bygghandling og relasjonshandling. Så dette helt entydig beskrevet, og også når vi har samarbeidet med både byggherre og entreprenør, så de i forkant har kikket gjennom dette og godkjent på hvilket MMI-nivå disse detaljeringsnivåene skal foreligge. Så det gir en veldig god forutsetning for å planlegge prosessen. Så har vi også kommet opp med et sett objektegenskaper, som jeg også mener en av suksessfaktorene i prosjektet. Vi har utifra erfaringen fra Oslo Lufthavn kommet opp med et sett generelle egenskaper som skal ligge på alle objekter for å sikre mulighet for grensesnittkoordinering, for ansvarsforhold, identifikasjon av prosessstatus, MMI, også bygningsdelskoder, og også kvalitetssikring i forhold til hvilken arbeidspakke det bygningsdelen tilhører, når ble den kvalitetssikret, når ble den eventuelt revidert. Så alle disse egenskapene ligger på alle objekter, og de prosessene som jeg skal komme litt inn på, det jo selvsagt ikke alt jeg kan vise i og med at vi offline, og det ikke alt eller lite som jeg får lov til å ta med meg ut derfra.
så skal jeg i hvert fall vise noen eksempler på hvordan disse prosessene automatisert. Så selv om dette kan se ut som mye, fordi i tillegg så har vi jo da en rekke egenskaper som arkitekt for eksempel skal levere på sine objekter. Og da har vi også angitt fra hvilke MMI-nivå det er naturlig å forvente at disse egenskapene foreligger på objektene. Og det jo da under prinsippet at skal det foreligge en egenskap på et objekt, så tar det noe tid, det koster noe for prosjektet. Derfor må det også være return of investment, det må være en use case for alle disse egenskapene. Så derfor har vi også funnet ut at det ikke så mye man behøver å legge inn i tidlig fase. Men når man kommer nærmere bygging, så det jo selvsagt god nytte for dette. Og så har vi også mappet opp mot ulike bruksformål. Da. De for eksempel interessante for drift av bygningen? Og dette prinsippet om at vi automatiserer, det jo også løsningen her som sikrer at folk ikke har brukt veldig mye tid på å merke, altså tagge-informasjon. Dette går automatisk veldig i stor grad i bakgrunnen. Så en ting jo at når med disse omforente egenskapene så har vi kunnet lage et egenskapssett som vi vet at alle objekter i alle modeller skal ha. Det styrer vi gjennom en settingsmodell som vi har laget som en separat Revit-modell som inneholder templates for alt av oppsett, altså families, view templates, view filters, alt dette ligger inne i denne filen. Så det laget en add-in som sørger for å synkronisere det til alle våre Revit-modeller i prosjektet gjennom en automatisert skripting. Så endres en familie i settingsmodellen, så vil den automatisk hver natt pushes til alle Revit-modellene i prosjektet. I tillegg så det jo en enorm fragmentering av informasjon på grunn av disse autonome delprosjektene, som da sørger for at vi må hente og synke data også til eksterne informasjonsdatabaser, Derofus, som sørger for et ID-nummer på alle objekter, i tillegg til at vi må ha en eksporthub, hvor vi samler alle våre eksporter, og så foregår det en ganske komplisert oppsett med skript, som pusher da alle disse modellene ut til ulike formål, enten da ut på Streambeam-paddene på byggesiten, og det går også automatisk hver natt, så oppdateres nye modeller der. Men også da definert sånn at teamet som arbeider da i dette delprosjektet, de får relevant informasjon referert inn til det prosjektet gjennom da disse automatiserte eksportene. Så selv om folk arbeider sånn sett i blinde og ikke vet hva som foregår i A-blokken her, så får de en automatisk kuratert informasjon, som blant annet jeg har vært med å sette opp da, for dem, som sørger for at de får se det de har behov for å se. Og så et annet, vil jeg si, suksesskriterium måten vi har sørget for å informere teamet på. Fordi vi har da laget kall den sånn BIM-handbok, BIM Execution Plan, BEP, som vi har laget da i dette webgrensesnittet, altså Atlassian Confluence, for de som måtte være kjent med det, altså et databaseverktøy, fungerer strengt tatt som prosjektets Wikipedia. Men det en veldig god søkefunksjon, sånn at folk stort sett bare kan type inn det de har spørsmål om, og så får de svar. Så da gjør du at skriver du en navngivning modell, så får du opp artikler eller prosedyrer som går på navngivning, og så kan de klikke seg inn for det automatisk, eller veldig, veldig rask tilbakemelding på den informasjonen de behøver. Og det gjør at stort sett så vil jeg si at det ekstremt få spørsmål i prosjekter knyttet til hvordan folk skal arbeide. Det veldig entydig, og man har en felles referanse på det. Så det ikke gjemt inn i et Word-dokument eller en PDF-fil, som du må scrolle ned på side 43 for å finne ut av hvordan du skal navngi modellene dine. Så det litt mer konkret på hvordan denne automatiseringen har fungert. Da. Så det vi har blant annet egne arkitektmodeller
Premissfagmodeller for brann, akustikk, sikkerhet og en dørmodell som da linket til, i dette tilfellet, arkitektmodellen. Og her har vi en del ulike koder som skal ligge på dørobjektene. De tagges da opp i dørkonsulentmodellen, og da etablerer vi en link mellom mellom disse to filene. Så sier vi at det denne modellen her vi refererer inn som har informasjonen vi trenger, og det denne egenskapen her vi skal synke. Så med en gang en da endrer informasjon i dørmodellen, så oppdaterer den arkitektmodellen med den samme egenskapen. Og det gjøres ved at man setter ut slike dummy-objekter for hver dør, som da har en kollisjon med alle dørobjektene som den treffer, som sørger for en en-til-en-kobling mellom disse. Så hvis vi ser da en film her, så kan man se hvordan man da filtrerer ut dører. I prosjektet så lager vi et color-filter for beslagsfunksjon, som viser da ulike variasjoner. Det altså ingen egenskaper på disse objektene. Så linker vi informasjonen fra dørmodellen. Kjører skriptet. Og voilà, så har den synket informasjon på alle objektene som da du ser har fått alle disse egenskapene. Det tar sånn cirka 20 sekunder å oppdatere all den informasjonen på alle dørobjektene. Så det sørger for strukturert data gjennom alle ledd og gjennom alle modeller ved at du har sentralisert altså one single source of truth når det kommer til hvor informasjonen skal ligge. Og det varierer jo selvsagt litt for hva slags type informasjon det men det forenkler også prosessene på en utrolig måte i forhold til å komme i mål med god struktur. Og det jo i hvert fall tilbakemeldingen vi har fått, at det entreprenørene svært godt fornøyd med, og det gjør jo også ScreenBIM til et meget bra verktøy for å visualisere denne informasjonen. For den ikke strukturert og konsistent, så begynner man å tvile på om den stemmer. Du får ikke riktig dratt nytte av verktøyene som ScreenBIM på byggeplassen. Så kun litt om, vi har jo alle mulige kilder som vi nå sitter og jobber med og prøver å samle. Alt settes da inn i Omega 365 eller PIMS offline, som igjen da skal inn i Main Manager, som den jobben vi nå sitter og jobber med for å strukturere, altså hvordan skal all den informasjonen fra disse kildene komme inn i driftsdatabasen og verktøyet for prosjektet. Så, siste slider nå. Mine suksesskriterier da, man må aldri undervurdere begrensningene og tidsaspektet, kompleksiteten ved å jobbe i et offline-miljø. Alle prosesser tar lengre tid. Og i den sammenheng så det helt essensielt å koble IT for prosjektet med utviklere. Og det kan jeg også sikkert spørre ScreenBIM om hvordan det har fungert, for de har også sittet ekstremt tett på IT i Statsbygg for å få løsningen til å fungere. Og uten en meget godt samarbeid der, så ville det aldri fungert. Så IT helt essensielt å involvere i prosessen helt fra start. Og så det jo dette her med å sikre et omforent grunnlag for hva det vi skal definere. Og dette her mener vi at det har kommet så langt med i dette prosjektet at de ønsker nå å innføre som en norsk standard, eller en veileder for hvordan alle norske prosjekter bør styre sin informasjon. Sånn at vi slipper å lage nye egenskapssett, nye innstillinger for hvert eneste prosjekt vi starter. Og jeg mener også på offline sørg for at man har en effektiv dokumentasjonsplattform for å dele informasjon. Så det jo da gøy å få en pris for dette, så vi kan jo avrunde med at vi vant Autodesk Design Make Awards i fjor for Making a Better World. Så med det så ønsker jeg å takke for meg.